Riktig god jul igjen til alle lesere på trommel.no. Det Kenneth Kapstad. Ok, Kenneth, julekalender. Vi må jo ha noe som går fort også. Og vi så på konserten at du skal spille soloparti med triple trioler I bassrommet. Dette må du vise litt mer av. Ok. Så hva som skjer da. Ja. Ha ha ha!